Dere skal jo I gang med noe veldig spennende. Takk. Nytt humorprogram. Vi har lyst til å lage et internettprogram. Is he having love? Dette noe av det mest tusselige jeg noen gang har sett. I løpet av 30 dager så skal Marit og jeg bli tjukke, og derfor morsomme. Du helt alvorlig nok, Kristine? Jeg tror ikke vi kan lage en serie der dere skal ete dere opp. Hva med å på en måte tenke på seerne? Hva det de vil ha? Det jo kjendiser de vil ha. Ideen rett og slett Marit og jeg på fest med kjendiser. En ny kjendis tar oss med på en fest hver uke. Ok. Ja. Nei, jeg bare liksom lurer på hvem som, hvilke kjendiser som gidder å stille opp på det da. Det jo fint å være smart. Gratulerer. Men jeg tenker at hvis du morsom, så det noe smart I det. Men hvis du mer opptatt av å være smart enn å være morsom, så ikke det alt så gøy alt. Ja, da ble det oss på fest med kjendiser da. Ja, men så du hvordan Steinar Sagen reagerte? Ja, han sa at det ville ikke være noe problem å få folk til å se på dette. Ja, folk, ja. Ja. Folk jo dumme. Altså, han var ironisk. Jeg vet ikke helt, jeg blir litt sånn usikker, jeg. Nei, Marit, vær så snill, da. Ja, men jeg synes ikke det intelligent nok. Ja, men nå har vi jo endelig laget noe som sjefene vil ha. Herregud, kan vi ikke bare gjøre det, da? Ja, men alle lager kjendis-TV. Ja, ikke alle. Jeg nekter å lage folkelig TV. Altså, jeg ikke mainstream. Nei, det jo ikke jeg heller det. Men vi kan jo bare late sånn. Det min innstilling. Men vi kan ikke gi det folk vil ha. Folk vil jo bare ha dritt. Ja. Og hvis vi lager dritt, så blir vi dritt vi også. Altså, vi kan godt lage noe med kjendiser. Ja. Men da må det være som en kommentar på kjendishysteriet, ikke sant? I norsk media. Jeg tror vi burde ringe sjefene. Iblant så føler jeg meg genial. Når jeg klarer å skrive og gjøre et eller annet som jeg bare merker sånn. Det hvert tredje år altså, at man lager en ting som man bare føler sånn, fy faen, dette bra, liksom. Jeg har nettopp tatt en IQ-test. Jeg vil ikke si hvor mye jeg fikk, for det føler jeg ikke så irrelevant. Jeg stusser litt på hvem som har laget den IQ-testen. Og jeg stusser litt på om de selv har tatt en IQ-test, før de fikk jobben om å lage IQ-test. Men det finnes jo ikke noe test for å måle EQ. Nei, det finnes ikke. Men det jo kanskje litt fordi at vi som sosialt intelligente, vi ikke så opptatt av å teste hvor gode vi i EQ eller IQ. Vi litt bekymret, Jor Aknes, for at vi drar litt i forskjellige retninger her. For da vi pitchet inn på fest med kjendis, så gjorde vi det ironisk. Mm. Ironisk, ja. Som en slags samfunnskritikk. Altså, jeg har ikke noe behov egentlig for å følge strømmen. Nei. Men jeg kan seile min egen sjø. Nå lager vi ikke TV for dere to. Vi lager TV som skal nå en bred målgruppe. Og de ikke interessert I hemmelig, ironisk TV. Nå synes jeg du litt skråsikker. Mm-hmm. Marit og jeg, vi ikke kommersielle. Sorry. Vi jobber ikke I reklame. Vi heller nok mer mot kunst. Ja vel, har dere noe nytt da? Jeg tror faktisk det lureste du kan gjøre nå, Jo Raknes, det å gi oss en uke til. Så vi får jobbet litt mer med dette. Ok. Dere får én sjanse til. Originalt vel noe unikt, noe overraskende og noe veldig smart og intelligent. Vi jobber jo som kjent med reklame. Det vi fokuserer på stunt. Stunt jo egentlig det samme som å lure media. Du må på en måte være smartere enn alle journalistene til sammen. Og det går an, men det mange som spør oss om vi får dårlig samvittighet for at vi driver og lurer disse stakkars journalistene hele tiden. Og vet du hva? Ja, faktisk noen ganger så får jeg nesten vondt av dem. De må jo kanskje ikke føle seg så bra, de media. Nei, det derfor en fordel at ikke de vet at de blir lurt.
Og det er jo strengt tatt sånn vi tjener pengene våre. Strengt tatt. Ja, jeg orker jo nesten ikke se på TV lenger selv, ja, altså. Nei. Det er liksom bare mye kjipt. Blir liksom paralysert både i hu og ræva. Ja. Men det er liksom, det skjønner ikke. Vi har prøvd å si det, men jeg synes ikke det virker som om TV-sjefen skjønner hva vi snakker om. Jo, men altså, nå er det jo opp til dere, ikke sant? Nå skal dere lage det som gjør at folk gidder å se på TV. Det er jo redningen for hele bransjen. Nøkkelen kommer til å bli mediekritikk. Jo særlig produkt, fordelt på jo flere personer som overhovedet mulig, er like genialt. Ja. Jeg elsker å være voksen. Jeg begynte å lese når jeg var 4. Jeg begynte å skrive når jeg var 3. Jeg vet jeg er smart. Kan dere lage det her når dere er 5 år? Jeg tror ikke det. Da er vi ved veis ende da. Og siden dette siste pitchen, så har jeg tatt med den frihet å invitere målgruppa igjen. Yes. Er det gøy å være her, eller? Jo da, vi går jo på medielinje, så det er spennende å se hvordan dere jobber her. Om det er annerledes enn våre produksjoner. Mm. Det tror jeg det er da. Allerede nå ser jeg veldig mye som kan gjøres bedre i norske TV-produksjoner. Ok. Den ideen tar det litt tid å forstå. En halvtime i uka, så skal unge selv bestemme hva som er på TV. Som programleder? Ok, vi er ikke ferdige med å snakke. Se for deg det her. Skjermen. Den går i svart, den. En halvtime i uka. Oi. Da må jo du fylle den halvtimen selv. Hvis det er lov til å si noe nå. Ja. Så dere kan jo ikke forvente at folk skal benke seg ned foran TV-en og se på ingenting. Der tror jeg du tar rimelig feil. Og det er veldig hyggelig å få innspill. Men jeg lar liksom ikke barna mine kjøre bil, hvis du skjønner. Det er jo disse her som skal se på dette. Vi er målgruppen. Men du kan ikke snakke på vegne av hele målgruppen. Du er bare én. Dere har invitert oss hit for at vi skal snakke om målgruppen. Du klarer ikke engang å sette deg inn i at det skal være svart skjerm. Og for å være helt ærlig, dere takler ikke en halvtime uka med svart skjerm. Ok, men vi skal ikke være slemme. Det er veldig vanskelig å stå midt oppi det. Nå holder det. Vi setter en strek her. Ok? Men da setter vi en strek her, ok? Yes. Beklager. Jeg følte at vi var liksom midt i en diskusjon her, altså på en måte var dritbra. Det var litt interessant da. Og så er det dumt å sette en strek når målgruppen er så på og vil ha endringer. Men det de forteller dere, det er jo at dere er av. Ofte så etterlyser folk smart humor, og det er jo veldig bra at det er smart, men det er ikke sånn at hvis du tenker, å herregud, godt sagt, det var smart, så er ikke det alltid det samme som er morsom.